er kebabi. Det kan være ikke sånn sånn igjen. Litt dårlig kondis. Ja. Veldig godt fornøyd, egentlig. Skjønte kanskje at det tok litt hardt ut i begynnelsen, så kondisen varte jo ikke i fulle settet, men... Kom i mål, da. Det var veldig gøy. Hva er det å oppnå? Hva er inntrykket? Hva er det ville oppnå med en som er sånn? Hva er det å få aften med benet ditt? Den liker. Jeg vet ikke hva det er egentlig, altså. Hva det betyr, altså. Det er jo første år de har demoscenen, altså. Det er jo vanskelig å si hva det egentlig kan bety, men... Det kan jo være at det var noen som hørte det, som likte det, som... At det kan komme oss litt mer ut enn jeg har gjort før. Det gjør det litt lettere for oss, i det minste. Så, ja. Kampisplaner for bandet vår? Vi er jo i gang med innspilling av et debutalbum, så det kommer forhåpentligvis i løpet av høsten. Spilles inn i Seafront i Tvedestrand. Og ja. Det er foreløpig plan. Ut og spille litt. Det blir Ramones sesong. Det blir der vi lander, men det blir nok mer og mer skranglet i alle fall. Mer og mer riktig. Hei, det er TK. Du ser på Crap TV. Skal jeg si at det er en gang til, forresten? Hva skulle jeg si for noe, sa du? Hva sier du? Camp Abbey. Hva må reklame? Hei, TK. På Camp Abbey. Du ser på Crap TV.